Ja, er neste sak. Kom inn her da. Kom inn da. Navn? Det er Karl Andersen. Karl Andersen, ja. De er anklaget for å ha stjålet et 200 liters konjakkfat fra et skip på havna, de Andersen. Det er takka for den harjene. Hva mener du med det? Jeg mener det er takken vi gutta på kampen har, fordi at vi var snille og passelige, og tok vare på konjakken. Tok vare på, sier de? Hadde du ikke vitt at vare på konjakken, vi så kunne jo blitt stert. Forklar dem nærmere, er du snill. Ja, jeg mener at hvis vi holdt på å losse, ja, så trillet fatet så å si av seg selv borti mellom sånne plankestabler og gjemte seg. Og der ble det borte. Men kontrolløren da? Ja, han drev og kontrollerte, han som merket ingenting nå. Hva gjorde dere så med fatet, Andersen? Passa på det. Hadde det ikke vært riktigere å trille fatet ombord igjen, tror de? Her vil låsa konjak, vi vil laste ikke. Det er jo litt merkelig at dere hadde en lastebil parat da. Jeg har fullmekten prøvd, og så bæret 200 liter konjak noen gang. Så dere kjørte altså fatet hjem til den da? Akkurat. Og der plasserte vi en krok i stua på kampen. Ja. Der sto det så trygt da. Fint som det skulle vært barnefødt oppe på koppen. Ja, men det kjedelige er jo det at dere begynte å drikke av fatet. Å nei. Da vi begynte å drikke av fatet var ikke kjedelig. Jeg var ikke redde for at fatet ikke skulle holde. Å, vi tenkte noe det skulle holde helg over. Men hvordan kunne dere finne på å åpne fatet, damer? Nei, vi ville bare ta en liten kontroll med. Så vi var sikre på at vi ikke hadde fått noen dårlige varer inn i landet. Og hvorledes kontrollerte dere da? Da er det mer enn en måte å kontrollere brennvin på. Kjente dere merke? Nei, men vi kunne godt merke at vi kjente det. Og når var det? Ja, sånn etter en 12-14 kontroller, tenker jeg. Ja. Var det gammel konjakk etter da? Han ble i hvert fall ikke gammel etter han kom på kampen. Jeg mener om den hadde noen spesiell aroma. Å nei da, det var reine saken. Og kontrollerte, det gjorde dere alle sammen det. Hvor lenge holdt dere på med det da? Ja, helt han Fredriksen gikk. Og hvor gikk han? På trynet. Hvorfor gikk han på trynet da? Jo, det skjønner jeg. Han skulle sykle hjem, han. Jaha. Ja, og så hadde han en sånn 20 liters ballong med konjak på. 20 liter, ja. Ja, ja. Og så skulle han sette seg opp, og så begynne å trå. Ja? Ja, og så gikk han på trynet. Ja, hvorfor det da? Han hadde glemt sykkelen. Ja, men de forstod han. Han måtte vel være fra forstanden, han? Nei, han var fra kampen, han. Ja, ja. Merket de noe særlig på Fredriksen før han gikk? Nei, ikke noe annet enn at han til stadighet skulle ut på verandaen. Ja, var det så merkelig da? Vi har ikke noe veranda, vet. Var det flere som på den tiden hadde overkontrollert seg? Ja, jeg var ikke full, jeg. Ikke? Med blæra. Ja, han Simon, aha, han var full. Jaså? Ja, han var så full at han gikk og tro meg på finga hele natta. Det står her i rapporten at de generte naboen. Dere generte naboene med sang og skrål, står det? Nei, det er ikke sant. Det. Ikke det? Nei, da vi bare sang denne sangen her. Og kanna sto på kampen, og kangelen var full. Ja. De skal i hvert fall ha kalt en av damoene for et trehue. Nei, det er ikke sant. Det står her, det. Nei, jeg bare sa til henne at nå får du sette på deg hatten, så jeg får deg borte komme en hakkespett. Men Andersen, de må jo forstå at det de har gjort er galt. De har jo ikke hatt loven med dem på dette her.
Loven? Jeg vet ikke hva eller hvem loven er. Hæ? Jeg er loven, Andersen. Ja, så dere er loven, ja. Akkurat, ja. Ja, men da skal jeg jo love dere en ting, loven. At neste gang vi får tak i 200 liter konjakk, så skal vi jakke ham over stedet.